Carmelita er like sinna som hun pleier. Hun er egentlig ganske søt når hun er sint. Og hun der, konstabel Nila. Var det en feil da hun nevnte Klåbanden? Eller var det et bevisst hint? Uansett er det den eneste ledetråden vi har på jakten etter de manglende Clockwork-delene. Clockwork. Han var grønn av misunnelse over Cooper-klans ry som mestertyver. Er det upassende å kalle ham et monster? Nei, slett ikke. Hvem holder seg i live i flere hundre år bare for å utrydde etterkommerne til en rival? Forestill deg det hatet som ligger bak beslutningen om å erstatte den dødelige kroppen sin med et maskineri uten sjel. Til sist virket det, og Clockwork levde videre. Han tok kverken på foreldrene mine, og jeg havnet på barnehjem. Der møtte jeg kompisene mine, Bentley, gjerne blant oss, og Murray, som har musklene. De ble all den familien jeg trengte. For 2 år siden trodde jeg at jeg var ferdig med det. Så naivt å tro at jeg bare kunne sette en stopper for så mye hat. Nå er han tilbake. Riktig nok i deler, men trusselen er reell. Er Klåbanden egentlig klar over hva de har stjålet? Jeg vet ikke hva framtiden mi bringer, men jeg vil ikke la den være en gjentagelse av fortiden.